kom hit nå så observerte vi en del stingsil. Så vi har suttet og speidet litt etter fisk, men ikke sett noe jaging. Så, men vi fikk jo gjøre et forsøk da, og satt på en liten fiskeimitasjon, og de er jo her. En fresk fisk det her. Ikke en tjukkast jeg har sett, men en liten fiskespis her. Grei start. Daven. Ah, ok. Gjørme vann nå, vet du. Ja, det er pent. Nils, bra fisk for deg. Det er lov å presse litt, da. Nei, greit. Sorry. Nå har du det. Det er det som er når det strømmer i vann og vina stikker her bare. Han tok da. Han tok. Ja. Og slapp. Og slapp. Det er flere her ute. Hva tror du om denne? Var den grei? Den var en bedre fisk, se. Den var tung den altså. Ja. Det var en stor fisk.
gikk igjen? Ja, han gikk mot meg, og så klarte jeg ikke å holde stramt. Der har vi den, vet du. Den her vil vi gjerne ha med oss, skjønner du. Det er nesten, jeg tror at den ikke går mellom oss. Det var bra, da er den opp igjen. Vil du hoven, eller? Så kan jeg gå og ta den selv, ja, altså. Gjør som du vil. Så jeg vil bare stå tett innenfor deg, for den her tror jeg vi skal prøve å få lande. Gå på hovene, ja, hvis du vil ha begge fingrene på sengen. Nei, går det. Jeg hadde jo faen meg nesten i hovene, vet du. Det var en brukbar fisk. Det var gøtt. Den er bra. Nei, det er to blokk. Fy faen for fyr fisk, jeg. Ja, det var gøtt. Faen så bra. 10. mai. 25 grader i skyggen. Så nå har vi beveget oss litt mer utaskjærs. Vanntemperaturen har steget til en 13-14 grader. Så det... De grunne vikene og buktene som vi har fisket tidligere nå, de utgår. Så nå har vi som sagt flyttet oss utaskjærs og har pendlet fram og tilbake mellom noen plasser her. Fått en og annen strøfisk, men ikke noe action enda. Nå var jeg på den plassen her for 3 dager siden på kveldstid, og da var det mye aktivitet. Så nå sitter vi egentlig bare her i sola og... Venter på at sola skal gå litt lavere, og at fisken forhåpentligvis dukker opp rundt tangklassen her. Så vi har trua. Vi satser på det. De var litt større selv. Men det er fisk her.
men det er mye småfisk. Det blir jo noen sand i løpet av året, da. Det er klart. Liten tjukkas. Vil du ha den svære reka der? Fyrkjøper. Fint vakk. Og vakk, ja. Fy faen! Det så ut til å være en bedre fisk, Jonas. Synes jeg så plogen, jeg. Ja, den kom direkte. Kjente den fluga litt? Ja, men jeg tror han stakk seg. Dessverre. Faen, så løsbetende den her, jeg. Var borte og lukta. Ja, det var det, se. Ja, jeg tror vi skifter. Har ikke fått tilslag på et par fisker nå, da er det rett i bytteboksen. Da bytter vi. Suger vi ut litt. Saltvann av den, så får vi prøve på noe annet. Her er egentlig ikke, neida, konfidensielt materiale. Dette er alltid like vanskelig. Mikki? Liten Mikki, det er sjeldent at det slår feil egentlig. Vi satser på at den store en sluker den. Ja. Det må være en gammel klassiker. Jep. Det er nok en av de fluene jeg har fått mest fisk på opp igjennom året, tror jeg. Er det? Ja. Den er det. Jævlig bra, hvis jeg kan si det sånn. Ja, men det har jo ikke blitt kjent uten... Nei. Ordentlig lager show her. Et stykke unna 3 kilo, men... Ja, fortell litt om fiskeøy i dag da, frem til nå. Hva skal jeg si, ja? Det har vært dårlig. Det har vært sol og varmt og
vanskelig forhold, synes jeg. Men vi holdt jo ut da, og hadde jo planer om å... Hadde egentlig planer om å få et greit kveldsfiske, og nå har vi jo hatt tre fisker på tre kast her, så da... Satser vi på at det kan bli noe bra ut av det, tror jeg. Ja. Vi ser om de store er hjemme også. Dette er en plass som har gitt mye stor fisk tidligere. Så... Vi har lett en del nå. Vi har lett litt, vi har prøvd litt å fiske av områder som pleier å være veldig bra. Så nå kjørte vi litt lenger nordover. Her også pleier det å være mye fisk på den tiden av året. Vi ser dem ikke, men tydelig at de er her da.